President, den samlede støtten til Ukraina for inneværende år ligger an til å bli på rundt 27 milliarder kroner. I statsbudsjettet for 2025 så reduseres den til 15 milliarder kroner. Spørsmålet er kort og godt, hvilken analyse av situasjonen i Ukraina er det som ligger bak regjeringens beslutning om å nesten halvere støtten til Ukraina? Statsminister Jonas Gahr Støre. President, den analysen delte vi med de parlamentariske lederne i Stortinget for 3-4 uker siden, hvor vi grundig gikk gjennom hvordan Nansen-hjelpen nå skal utvikles videre. Det vi sier der er at det vi har gjort tidligere med å nærmest låne penger av 2027, enden av Nansen-programmet, for å dekke inn at vi bruker mer penger enn planlagt i 2023 og 2024, slik skal det ikke lenger være. Vi skal også bevilge fullt ut i 2026 og 2027, og vi skal utvide støtten til og med 2030, 3 år til. Det tar støtten fra da om lag samlet sett, da, alt som er bevilget og det som vi vet ligger foran oss, fra 75 til 135 milliarder kroner samlet sett. Så vi valgte, president, en strategi som sier at de 15 milliardene kroner som vi la i Nansen-hjelpen fra starten, 50-50 sivil-militær, det er ikke noe lenger et tak, men det er et gulv. Det er det vi hvert år sier kommer til å ligge der. Så vil vi, anslagsvis, president, jeg regner med det er slik, 2 ganger i året vurdere om det er behov og treffende for Norge til å kunne bevilge mer enn det. Tar vi 2024 som et eksempel, så besluttet vi altså i revidert budsjett å bevilge 7 milliarder mer. Det var fordi vi så at de 7 milliardene kunne treffe behov som da gikk på mobilisering til luftforsvar, mer ammunisjon, investering i den ukrainske våpenproduksjonen. Og så sier vi i dette statsbudsjettet at i nysalderingen vil de foreslå ytterligere 5 til noe av de samme formålene. Nå handler det om blant annet å skaffe Patriot luftvern sammen med andre land som vi skal bidra til å kunne få på plass og forsterket innsats for å bevare elektrisitetssystemet i Ukraina. Så dette er utviklingen, president. Analysen er 15 milliarder i bånd, og så vurderer vi løpende, for vi ønsker at vi skal ha treffsikre satsinger. Og den satsingen som da måtte komme første halvår 2025, eventuelt i tillegg til de 15 som ligger der, det får vi da komme tilbake til, og i god dialog med Stortinget. Frølig. President, jeg hører at statsministeren sier at det nå er lagt et gulv på denne støtten, og så får vi se an. Jeg tror vi kan si alle i denne salen at det er helt åpenbart at den støtten må opp. Vi kan ikke ha en sånn vente-og-se-holdning i statsbudsjettet, spesielt ikke hvis man vet nå at midlet må komme i løpet av 2025, selv om det ville gjort Høyre veldig glad. Ukraina kan i alle fall ikke vente. I forrige uke så falt byen Vuhledar. I det øyeblikket vi står her, så stormes byen Toretsk. I neste uke, eller kommende uke, så forventer man at byen Prokhorovsk kan falle. Det er modige soldater som holder overmakten tilbake, men det de trenger er våpen. Og det kan Ukraina produsere selv, hvis vi gir de pengene til det, og hvis vi gir pengene i statsbudsjettet. Så hvis det er sånn at regjeringen vet at disse pengene kan komme til nytte i Ukraina, ukrainerne ønsker det selv, hvorfor kan man ikke legge det i statsbudsjettet på vanlig måte? Statsminister Støre. President, nå håper jeg Høyre stokker sine ben, så de sier det samme når de møter parlamentariske ledere med regjeringen, gir tilbakemeldinger og signaler på hvordan Nansen-hjelpen skal utvikles, og det de gjør her i salen. Men jeg tar altså Høyres leder og leder av utenrikskomiteens ord for at dette er en riktig linje å legge på. Og så vil jeg bare være litt forsiktig med, president, og si at den norske støtten til Ukraina avgjør om den ene landsbyen faller eller ikke. Det er et drama som utspiller seg nå i Ukraina, og vi skal gjøre alt vi kan for å hjelpe til å bidra med det. Men president, det er jo derfor vi også er i gang med støtte til at Ukraina selv kan produsere våpen som de har forutsetninger for. All erfaring viser at det kan gå raskere, være mer tilpasset. Næringsministeren var i Ukraina for noen få uker siden for å underbygge samarbeid mellom norsk næringsliv og ukrainsk næringsliv. Vi har samarbeid med våre nordiske land, særlig Danmark og med Nederland, om å støtte opp om ukrainsk forsvarsindustri. Det skulle vært et møte i Ramstein på lørdag som nå er avlyst av andre årsaker, men vi jobber nært med blant annet Tyskland og USA for å bidra til det, president. Jeg tror vi må bare oppklare litt hva som har skjedd i dette møtet mellom de parlamentariske lederne, for Høyre har ikke akseptert eller forhandlet om noe i dette Nansen-programmet. Dette er beskrevet som en erklæring fra regjeringens side, og så må vi komme tilbake inn til diskusjonen om hvor nivået skal ligge. Men jeg kan si her og nå at nivået må betydelig opp.
15 milliarder kroner er et gulv, men spør du ukrainerne, så er det ikke i nærheten. Og hvis du skal ta halvparten av det til militær støtte, så er du nede på et ganske minimalt nivå. Det er sånn at hvis disse byene faller og faller og faller, så kollapser fronten. Og da må man gjerne snakke, som statsministeren gjør, om oppbygging og gjenoppbygging av Ukraina i 2030, men det er ikke noe land å bygge opp. Hjelpen trengs nå, den er akutt, og ukrainerne ber oss om én ting, og det er å gjøre som våre gode naboer, Danmark, som går inn med midler direkte, som viser lederskap, handlekraft. På 2 måneder klarte de å finansiere 18 artillerisystemer ved å ta i bruk ukrainske fabrikker, personell på bakken. Statsminister Støre. Ja, president, jeg kan bare si at vi altså i 2024 kommer til å bruke 27 milliarder kroner til Ukraina. Det er ved å følge denne tilnærmingen at vi styrker støtten i tråd med konkrete prosjekter. Og mange av de prosjektene som nå representanten viser til et annet land, de er jo Norge med på å støtte. Vi er jo med på å støtte opp under den ukrainske egne våpenindustrien. Nammo, et norsk-finsk selskap, er også aktivt engasjert i å støtte med oppskrifter på våpen og ammunisjon til Ukraina. Så det er et prosjekt Norge følger. Så vil jeg si, president, at det å nærmest tilsidesette det vi gjør på sivil side når det gjelder å støtte elektrisitet, det er jeg uenig å snakke ned. Fordi at det er mange ting som kan bidra til at det knaker ved fronten, det er hvis det faller sammen i samfunnet for øvrig. Og den vinteren ukrainerne går inn i nå, tror jeg det er veldig viktig for Norge og motstandskraften i Ukraina at vi støtter ukrainsk energitilgang. Både reparere det som blir ødelagt, og også sikre at de har nok til å fylle lagrene sine for vinteren. Da får Frølich et siste tilleggsspørsmål. Ja, president, jeg tror det er åpenbart ikke noen nedsnakking av å støtte sivile institusjoner også. Men der er en oppfatning blant våre partnere om at det aller viktigste nå er den militære situasjonen. Det er det ukrainerne melder tilbake inn også når man snakker med dem i Kiev. Ta Sverige, som altså nå leverer på 3 år 75 milliarder kroner i ren militær bistand. 75 milliarder kroner i ren militær bistand. Det er altså et nivå som gir ukrainerne i alle fall en forutsigbarhet og trygghet knyttet til den militære situasjonen. Jeg håper at Norge også kan følge opp. Fordi det dannes nok et inntrykk etter hvert, både i Norden, i Europa, men også i Ukraina, at Norge sakker akterut. Sånn ønsker vi ikke at det skal være. Sånn trenger det ikke å være. Vi kan være mer frem på og vise mer handlekraft. Vi kan være mer til stede også inni Ukraina. Og jeg håper, og jeg spør statsministeren, er det en plan fra regjeringens side å opprette for eksempel et Innovasjon Norge-kontor for å få norsk kapital og næringsliv inn i Ukraina? Ja, president, nå vil jeg bare... Dette er store og sammensatte spørsmål. Vi har lagt vekt på å gi støtte til Ukraina militært helt i tråd med de behovene de har. Jeg skal ikke karakterisere hjelpen fra andre land. President Zelensky har sagt at nær halvparten av den hjelpen man har fått er ikke egentlig det de trenger. Jeg tror Norge kommer veldig godt ut av det. Både det vi bidrar med fra egne lagre, og det vi har bidratt med sammen med andre land for å skaffe støtte, et tsjekkisk initiativ for å skaffe ammunisjon, gå sammen med andre land på å sette sammen luftforsvarspakker som krever mye, egentlig ganske kreativt arbeid for å sette sammen de nette komponentene. Her er Norge helt i front, for vi kan dette feltet fordi vi produserer NASAMS forsvarssystemer fra Kongsberg. Næringsministeren var i Ukraina i slutten av september, og vi skal sørge for at vi også har en kapasitet til å bistå norsk næringsliv der. Noen av norske bedriftene som har vært der før, vi kunne ikke brukes til å veilede andre norske bedrifter som går inn. Vi gjør noe med garantiordningene som gjør det lettere å satse i Ukraina, som er et risikoland. Så her skal også Norge være med i tråd med de forutsetningene vi har for å bistå.